det er sånn en ordfører ikke skal gjøre. Men det kunne jo ikke falle meg inn, hverken som Trude eller som ordfører, å si nei til å være med og feire natteravnene i Bergen sentrum. Så igjen, hjertelig takk. Og jubileet er tilbakeblikk. Det er å revidere hva vi ga og hva vi fikk. Hva havneseilasen har kostet, så vel i motgang som i nedgangens død. Er gleden vår forankret i stolt fremgang og seier og nød. Du passer på dykk. Alt det ble gjort av politiet. Man har satt ut misfunksjoner i samfunnet med dette. Og satt ut på anbud, om det så skal være. Akkurat det vi bare kommer til vattnet, det er ikke helt sikker på. Men, altså, må jeg få lov til å påpeke en ting, at disse her fuglene som du snakker om, de heter ikke nattebranner. Heter nattebranner. Uten det. Heter nattegal, men nattebranner som kan bli litt sånn, da vil de bare jeg tror det var mye langt. Ellers ville jeg prøve å gjøre en tid. Det var mange år langt, det var det. De måtte sånn. Vi har ikke råd til å være uten dårgård. Olav og Hauge har sagt noe som jeg tenkte at vi da faste litt på arbeid med dårgård. Han sier da at når det kommer til støtje, så er det ikke så mye som skal til, og det vesle har hjertet alltid visst. Og så mener ikke jeg med da å si at det er bagatellmessig da, så det gjør det på ingen måte. Men da som det sier, er at det gjør det. Ja, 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 ikke noen år. Den er vel nærmere 15 år. 5 år. Hvor er det ingen? Nei, jeg kjenner din far. Ikke på noe tid. Det er borte noe sånt. Det er litt av. Nå er det samme han i ditt. Hva? Bilde av meg, ja. Jeg tror det var veldig fint, men det blir jo hektisk. Når det er nord, eller sent i DC, og på hvert fall.